gonna screw up. So what do you guys think of that bridge? It's pretty nuts. Like,
Enorme, enorme. Alors la ville, alors. Heureux?
3, 2, 1, ya. Mor, nå har du fått meg I gang. Du har fått meg så jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Nå har du fått meg. Ja.